Vi har nu sett på de enkle, hvordan vi lager en sånn quiz I Kursalize, og hvordan vi setter sammen de enkle spørsmålstypene I programmet eller grensesnitt. Skal vi ta en forhåndsvisning av hele quizen, og så skal jeg vise hva som skjer hvis eleven velger feil på spørsmålet. Som først så starter det med at du trykker på start, så får du første spørsmål, og så velger vi feil her. Jorda ca. 3 milliarder år gammel. Sant. Your answer is wrong. The correct answer is usant. Sant? Så du får opp hva som riktig på spørsmålene hvis du velger feil. Så da velger jordskorpa på den, så får du opp det riktige svaret, sånn at du blir mint på hva du skulle ha valgt. Vi har andre folk her. The correct answer is pingvinstruts. Du kunne ha valgt en av de to. Så til slutt da spørsmålet med bildene. Så hvis jeg klikker på andre folken, så ser du at the correct answer is, og så ser du pingvinen der. Ok. Så det vi skal se på når vi går videre, det jo det som kalles for mer kompliserte eller vanskelige spørsmål I Kursalize.